Ja, ærede president, jeg vil også takke igjen interpellanten for å stille denne viktige spørsmålet, og ikke minst også alle andre som har bidratt. Vi skal ta det med oss i det videre arbeidet. Jeg tror det er riktig, som jeg tror det var representanten Hadia Tajik, som sa at kampfiksing skjer oftere enn det vi tror, og refererte også til en stor aktivitet internasjonalt i negativ retning så sett. Og jeg tror det er et godt poeng som blir stilt, at denne tilliten som vi har mellom folket og ulike grupper her hjemme, det må ikke i hvert fall bidra til at vi blir naive. Jeg tror det er veldig viktig at vi har det langt fremme i pannen hos oss alle sammen, at vi er opptatt av dette med holdningsskapende aktivitet, bevisstgjøring blant våre ledere, trenere og dommere i idretten ikke minst, kunnskapsformidling og også dette med informasjonsformidling mellom de ulike aktørene, sånn at vi er alle sammen bevisste på det. Det er også veldig viktig at det blir tatt initiativ. Det gjør vi både internasjonalt i forbindelse med Norges forpliktelser i en ny internasjonal konvensjon, som jeg nevnte i mitt tidligere innlegg, men også det at jeg nå blitt gjort oppmerksom på at IOC er blitt oppmerksom på denne problemstillingen og ser at Norge også har utviklet et godt overvåkningssystem med det som Norsk Tipping har utviklet. Og det er da de problemstillingene som jeg ønsker også å diskutere med deg når de nå kommer til Norge i slutten på mai. Det ble også sagt at det er på nasjonalt nivå, så tror jeg også det er veldig viktig at vi intensiverer vårt arbeid, og det eksisterer i dag ikke egne lovbestemmelser mot kampfiksing i Norge. Straffelovens bestemmelser om henholdsvis bedrageri og korrupsjon og økonomisk utroskap og tvang vil imidlertid kunne brukes i saker som involverer kampfiksing, og disse straffebudene vil også selvfølgelig ramme medvirkning til kampfiksing. Jeg antar at dersom politiets pågående etterforskning av mulig kampfiksing i norsk fotball ender med tiltale, så vil en påfølgende rettsprosess vise hvor egnet de aktuelle straffebudene er i saker som omhandler kampfiksing. Bare et par ord om dette med handlingsplanen. Den er treårig, og det betyr ikke nødvendigvis at arbeidet er over etter 2015 når den da er ferdig. Mange av de tiltakene som er nedfelt i handlingsplanen, de er jo langvarig, har en langvarig verdi, og det er også veldig viktig for oss at vi har et kontinuerlig fokus på dette arbeidet og ser på hva vi skal gjøre med det. Jeg føler vel sterkt behov for å si til slutten at det fremgår jo av Sundvolden-erklæringen at regjeringen vil utrede spørsmål om en lisensordning for utenlandske spillselskaper for å se om det er mulig. Det jobber vi med, men jeg tror det er svært viktig å slå fast at det er bred enighet, også fra regjeringens side, at det er enighet om at enerettsmodellen med Norsk Tipping best sikrer de sosialpolitiske hensynene på pengespill.